Hei, jeg heter Espen. Og jeg heter Mariana. Og lørdag 10. juni så skal vi åpne hele Miniøya med en stor ønskekonsert. I Tøyenparken. I Tøyenparken. Og vi trenger faktisk hjelp av dere, vi. Og hva er det vi trenger hjelp til? At dere skal sende inn forslag på hvilken sang vi skal synge. Mm-hmm. Og det dere gjør da, er at dere skriver hvilken sang dere vil at vi skal synge. Og hvor gamle dere er. Ja. Og hva dere heter. Og hva dere heter. Og hvor gjør de det? I kommentarfeltene på Facebook eller Instagram. Det er riktig. Og så håper vi å se dere i Tøyenparken 10. juni. Og dette her blir gøy, for vi skal synge sammen. Hva er det du vil høre helst? Marcus og Martinus. Bombe. Vi ses! Ha det!